Det smell. I V65, to det tredje løpet, vunnet nummer to, Heikei. Fra nummer fem, Vilf Pagayo, tredje til favoritt nummer seks, Valetonien. Vinner oddsen 18,27. Plassene 3,30, 2,36 og 1,43, tvillingen 110,12. Tripperen 4774 blank, og vinnertiden ble 15,3. Verdien er på 998 kroner. Heikei tar sin andre seier i karrieren. 40 000 kroner inn på konto for en veldig fin innsats. Hva sier treneren selv? Det var så veldig fortjent. En tålmodig eier og utrolig gøy. Hun kom veldig sent i gang, eller ble temt senere enn normalt, og gjort alt veldig lett hele veien etterpå. Så vi har jo hatt ambisjoner med oss her og blitt litt på kjul og litt sånn småstrul, men nå er vi godt på gang. Det var en veldig fin måte hun gjorde det på, rett og slett. Var du kjent treningsmessig over tiden med gjennom sesongen nå? Hun har trent veldig fint hele tiden, egentlig, men i løp så har det kanskje vært litt bedagelig underveis. Og i dag satte hun på drasjelapper for første gang, og de tenta veldig bra på, så hun bruker seg ikke mer enn hun må, og det er jo en veldig god egenskap. Så som du visste selv da, at hun hadde en god hest i tommene? Ja, hun har jo mye trent, så vi har jo kontroll på det, så nei, veldig fortjent. Hva sier du om Papagayo E som avlesningstud? Du har hatt noen, og du har hatt noen fine treåringer også. Absolutt. Han lager veldig talentfulle, fine hester, og de virker til å være tidlig ute i de fleste av dem, så det er en veldig fin avlesningstud. Når får vi se en Heike i banen nå? Det frister jo litt å kjøre kriteriekval nå, du gjør det. Går han det til en innsats som det her? Ja, jeg syns det. Skal vi prøve, så... Eller nå har man jo sjansen hvertfall å prøve. Gratulerer. Tusen hjertelig. Så er det V5-5, og det var litt...